Kjære alle sammen. Henrik har sammenlignet en gang verdens lærerdag med morsdagen. Vi vet at vi bør takke oftere. Det jeg helt enig i. Og i 2020 får vi knapt takket dere nok. For selv i en normal situasjon har lærerne kanskje Norges viktigste jobb. Dere sikrer barna våre en utdanning de vil vokse på og leve av. Dere gir omsorg og oppmerksomhet. Mange setter egne liv på pause for å støtte andre i sine. I år har dere strukket strikken ekstra langt. Dere stilte opp da samfunnet trengte dere som mest. Det gjør meg veldig stolt og takknemlig. Men også ydmyk. For jeg vet at det har kostet mye. Og jeg vet at det tungt at koronaen vil prege hverdagen for lærere både i skolen og barnehagen en stund til. Men vit det, kjære lærere. Det er lite som gjør meg tryggere på at våre barn i gode hender, enn tanken på at vi har dere. Gratulerer så mye med verdens lærerdag, og tusen, tusen takk for jobben dere gjør, for barna, for landet og for fremtiden vår.